Vil du bli en ekte PowerPoint-ninja og kunne lage effekter som dette I PowerPoint? Da bør du følge med på dette tipset, så skal du se hvor enkelt du også kan få dette til. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips så skal du få se på en tøff effekt I PowerPoint som du kan lage selv, som både kan imponere dine kollegaer og dine kunder når du ute og presenterer. Transparent tekst ser veldig stilig ut og har en ganske slående visuell effekt. Og ikke minst kan du krydre og være et godt alternativ til den tradisjonelle PowerPoint-presentasjonen med kulepunkter som kan være litt kjedelige noen ganger. Da trenger vi først en litt tøff bakgrunn, og da har jeg funnet et bilde her som vi kan bruke. Og så trenger vi en font, og det kan jo da være logoen din eller en annen tøff tekst. Det eneste du trenger nå, det å velge bildet, holde inne kontrolltasten og velge teksten. Og så går du oppe på formatmenyen her, og velger slå sammen figurer, og lag skjæringspunkt. Og da ser du at han slår sammen bakgrunnsbildet med teksten, og du får en tøff effekt som du kan bruke I presentasjonen din. Da skal vi slå sammen disse to, så da velger vi først rektangelet, så teksten, velger formatknappen igjen, slå sammen figurer, og her velger vi nå flett. Og da ser du at han beholder fargen på rektangelet, men teksten blir nå transparent. Og effekten blir også kjempetøff når vi da legger et bilde bak teksten her nå. Som du ser så den transparent, og da får du også en veldig tøff effekt. For å ta den her litt videre, så kan vi bytte ut dette bildet med en video. Her ser du at jeg har forhåndslaget en slide, og bak den her nå så går det en film. Og resultatet her blir jo veldig stilig, som du kanskje kan se, så ser det veldig tøft ut. Stilig effekt som veldig enkel å få til. Det var alt vi hadde for denne gangen. Hvis du likte videoen vår og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.